saker i min skog. Det är saker efter så det ska lätt spisa dig. Stig stort, har du ikke den som passer meg? Nei, jeg var på din alder, så aldri redd for troll. Stig. Hvem er det som hakker i min skog? Du så ikke dette, så tror jeg skal jeg spise deg! Hvis du ikke peller deg vekk, så skal jeg skvise deg som jeg skviser vanlig av denne hvite steinen. Å nei! Det kan jeg ikke! Jeg hjelper deg heller med å hakke! Ja. Hvem er det som må gå ut i min sko? Per Askeladden! Jeg tok til skuttret av hodet! Hvor kommer du tilbake uten noe ved? Troll i skogen er skremt med å kutte hodet. Pinle! Nå går du! Køysa nå! Jeg er Pål Askeladden. Jeg tok til å skutte deg hodet. Hva skal du kutte hodet mitt med? Hvorfor går han tilbake uten noe mer? For jeg tror jeg skal vente meg. Du satt ut av den steinen. Ja, jeg trenger det igjen. Ja, du må kjøpe meg. Troll i denne skogen. For en fantasi. Hvis du hopper i min skog, så dreper jeg deg. Ah! Nei, jeg mener. Ah! Jeg har aldri sett på maken. To voksne karer som er redd for et stygt troll. Jeg tror jeg er det til å gjøre det selv. Kan jeg få med meg litt mat? Jeg vet ikke. Vi har så lite mat. Akkurat. Ta med denne gule osten. Slutt! Ja.